Her da en oppgave om parallellforskyvning. Det blir vel oppgave 4, så vidt jeg kan huske. Oppgave 4. Merk av disse punktene i koordinatsystemet. A er lik minus 2, komma minus 1. B er lik en, komma minus 1. Og C er lik 2,3. A. Det var da A. B. Hva kalles denne typen trekant? B. Hva det? Altså C. Parallell for 7. Trekanten, der tegnet betyr trekanten. ABC. Slik at A-merket er lik, si 5,6. Og det er da hele oppgaven. Lykke til. Håper du får det her til.